Og selvfølgelig en spesiell velkommen til to av Norges fremste forfattere. Vi er veldig heldige som skal få lov til å høre da Vigdis Hjorth og Thorvald Steen. Vi er veldig glad for å ha dere her begge to. Og det skal bli god tid til samtale og høre hva dere har på hjertet. Og så er det altså sånn at arrangementet er en del av, som dere vet, lanseringen av boken Det hvite badehuset, som også blir å få kjøpt her i litteraturhuset etterpå. De siste dagene så har jeg reflektert over et spørsmål, og det er hvor selvfølgelig er verdien likeverd egentlig? Og etter en lang norsk valgkamp så ville det være fristende å si at er det en ting vi kan samle oss om, så er det den verdien, at Norge er et likeverdig samfunn. Og hvis vi tillater oss å zoome litt ut, så vet vi det at ideen om at alle mennesker har en iboende verdi, altså en verdi som ikke lar seg røre ved, i hvert fall prinsipielt, og som er uavhengig av egenskaper, det har vært en grunnverdi i samhandlingen i hele verden etter 1948. Og hvorfor ble det slik? Og hvor selvfølgelig er tanken om at menneskets verdi står støtt, selv om, for å bruke et norsk uttrykk, Dovre skulle falle? Menneskerettighetene, de ble til i en gitt historisk situasjon som savner sidestykke. Europa var utmattet, desillusjonert etter to verdenskriger med opp mot 100 millioner døde mennesker. Hva slags tilsvar skulle en humanistisk tilnærming gi på en sånn situasjon? Meningsløs nedslakting av massevis av mennesker. Og hvordan skulle man forstå at en nasjon kunne tilintetgjøre egne borgere på den måten? Svaret ble oppsummert i innledningen til menneskerettighetserklæringen. Anerkjennelsen av iboende verdighet og av like og av uavhendelige rettigheter for alle medlemmer av menneskeslekten er grunnlaget for frihet, rettferdighet og fred i verden. Hvor selvfølgelig er det? Tilbake til spørsmålet. Det finnes mange eksempler på at ikke det er selvfølgelig. Vi vet bare fra vår egen tid, vi har sett grusomme bilder fra Syria og Irak med de mest brutale handlinger, hvor vi igjen kan låne ord fra menneskerettighetserklæringen til sidesettelsen av og forakten for menneskerettighetene har ført til barbariske handlinger som har rystet menneskehetens samvittighet. Ok, mot disse eksemplene så kan vi kanskje slå oss til ro med at vi tross alt lever i et stillferdig hjørne av verden. Der vi selv bor, der er det et godt og likeverdig samfunn. Og så er det da i denne selvfølgelige tilfredsheten at Thorvald Steen pirker bort i et ubehag. Til Dagbladet sier han, vi lever i et sorteringssamfunn. Det er det jeg vil at vi skal gjøre opprør mot. Steen lider selv av progressiv muskeldystrofi, og han forteller hvordan han har gjennomlevd de mørkeste stunder, og kjent på, citat, en selvforakt som var så destruktiv at jeg var suicidal. Nettopp du som har kjent på disse mørkeste stundene, taler med en helt spesiell tyngde inn i debatten om sorteringssamfunnet. Du er uredd. Du kritiserer Danmark, som gir alle gravide i 12. uke tilbud om fosterdiagnostikk for å finne Downs syndrom. Samtidig påpeker du at det er bedre at forsvaret for sorteringssamfunnet kommer frem enn at den foregår i den stille politikken. Vi trenger din modige røst. Vi trenger noen som tør å gå inn i de brennbare debattene i vårt samfunn, og som gjør det med respekt for at vi trekker ulike konklusjoner. Og til sist, du er modig fordi du tør å sette spørsmålet om sortering eller likeverd. Man kan ikke få begge deler. Enten sorterer man, eller så har man likeverd. Den debatten er inn i en bred historisk ramme. I Menneskeverds podcast Menneskeverdig viser du til hvor selvfølgelig eugenikken, ideen om genetisk forbedring av menneskerasen, var i mellomkrigstiden. Og lenge etter krigen, ideer som også i vårt eget land førte til medisinske eksperimenter, skallemålinger og utstrakt bruk av tvangssterilisering. Praksisen som ikke ble avviklet før i 1977 førte til sterilisering av ca. 2000 såkalte åndssvake og sinnssyke, der ikke minst romanifolket var sterkt overrepresentert i statistikken. Sorteringssamfunnet er oss nærmere enn vi tror. Likeverd er på ingen måte en selvfølge, og det må tilkjempes i hver enkelt generasjon og i hvert enkelt samfunn. Vi er veldig spent på å høre mer om hvor du mener at kampen står i dag. Thorvald Steen har gitt ut
Over 40 bøker over et imponerende spekter av genre. Alt fra romaner og skuespill til lyrikk og barnebøker. Bøkene har kommet ut I over 46 land på 26 språk. Det imponerende. Han også selv en internasjonalt orientert forfatter, stemme med foredragsvirksomhet over hele verden, og har sittet I bioteknologinemnda. Slik kunne jeg fortsatt. Viktig, prisbelønnet forfatter. Og så har vi da også med oss Vigdis Hjort, som vi også stolt og glad for at her I kveld og skal intervjue Thorvald. Og hun har ifølge sitt eget forlag, gjennom sitt forfatterskap, utforsket menneskets vilkår og livsvalg. Hun har fått Norges Kulturråds debutantpris for den første boken, kritikerprisen for boken etterpå, og en rekke andre utmerkelser, helt til den siste romanen, Arv og miljø, som kom I fjor. Vi gleder oss veldig til å høre dere begge to. Det vil bli anledning for noen korte og poengterte spørsmål fra salen når samtalen ferdig. Og som sagt, det går an å få kjøpt boken ute I kaféen etterpå. Men nå skal vi få høre på dere. Vær så god. Takk. Kjære Thorvald. God aften, kjære Vigdis. Jeg bare berømme din grønne skjorte. Fantastisk. Jeg tenker litt på deg, da. Men først og fremst gratulerer med en fantastisk god roman og en veldig, veldig god mottagelse. Og det en roman som reiser veldig, veldig mange brennende spørsmål. Samtidig så underveis I lesningen så det først og fremst denne romanpersonen som vi tett på som vi på en måte følger med hjertet I halsen. Så jeg tenkte først kunne du si bare noe om rammefortellingen for denne romanen selv om vi har mange tilbakeblikk om viktige hendelser så det liksom det foregår nåtiden en kan du bare si noe om den rammefortellingen? Ja, det rett og slett at jeg hjemme alene I leiligheten. Kan bare noe, Toran, jeg spør meg en gang. Du sier jeg. Mm. Ikke, altså, jeg eller? Jeg som eller, I romanen. Ja. Det helt sant. Ja. Så dette for å si det da faglig korrekt, romangeiet. Jeg-personen I romanen sitter hjemme I en rullestol akkurat sånn som jeg sitter nå. Jeg har altså gode forutsetninger for å skrive denne romanen. Og saken den at jeg I romanen venter på ingenting. Han ser ut av vinduet. Datteren I leiligheten reist, kona ute av huset, og han rett og slett alene hjemme. Og når han alene hjemme, så bør han enten ha mobilen I nærheten, og så noen av dere hvordan jeg frenetisk så etter hvor mobilen eller jeg må ha trygghetsalarmen. Men jeg distré, jeg holder på med noe, og leter etter et oppslagsverk. Og så kommer det plutselig en telefon, og det der det hele starter, ved at jeg får vite om noe I romanen og I mitt virkelige liv. Og det at forutsetningene for den ideen, om hvem jeg blir fullstendig kullkastet ved at jeg får en telefon. Mm. Men, og det, du skal straks lese den scenen, men jeg tenkte også at vi skulle si at det skjer jo et fall hvor, ja. Som gjør at hovedpersonen blir liggende på gulvet uten tilgang til mobilen eller denne trygghetsalarmen. Og det utover I romanen selve desperasjonen, men det denne innledningen, nemlig denne telefonen, som får vedkommende til å oppsøke mor. Og det sånn jeg tenker på
hvordan denne romanen opplever og innledes, og hvordan jeg etter da hvert går over i fallsituasjonen. Og i, etter at jeg-personen i romanen faller, så er det at man ligger på gulvet og tenker. Ja, for det er desperasjon på en måte på to nivåer her. Ja. Det er dette som vi skal komme tilbake til som hovedpersonen får høre om, som er rystende nyheter, men så er det også kommer noen i tide. Ja. Men kan du lese fra denne telefonsamtalen? Ja, fordi at det her, jeg må få lov til å si det, synes jeg, Vigdis, at jeg har jo en identitet som jeg oppfatter som, nå har jeg begynt å akseptere at jeg sitter i rullestol, dette er mitt liv, jeg har klart å få til en form for liv som jeg ikke trodde var mulig i en sånn tilstand, og får livet til å gå rundt. Jeg, personen i romanen, er freelance-journalist og har en datter og er gift, og kona er altså på en yrkesreise til Svalbard. Men en ting som har vært fortrengt hele tiden, det er at romanens jeg-person har ikke noen historie. Han har akseptert at han ikke har noen bestefar, fordi hans egen mor aldri har villet snakke om sin far. Han er en fyllik, og en som ikke har, er noe annet enn en fyllik, og derfor en som jeg ikke skulle nevne i det hele tatt. Og jeg-personen har akseptert det lydig i hele sitt liv, for han har trodd at det har vært en naturlig grunn til at han ikke fikk høre noe om bestefaren. Men så skjer det noe da. Mobilen ringer. Jeg trodde den sto på lydløs. Jeg prøver å slå den av. Jeg fumler. Jeg løfter den. Hvem er det? Spør jeg irritert. Jeg har prøvd å få tak i moren din, sier en damestemme. Hun tar ikke telefonen. Er det noe galt med henne? Spør hun. Du har nok ringt feil, sier jeg og skal til å legge på. Kan du si til moren din at en slektning av henne er død? Hun nevner et navn jeg ikke kan huske. Kondolerer, sier jeg, uten at jeg helt forstår sammenhengen. Han var godt over 90, sier hun. Det er vel litt leit likevel, sier jeg. Sånn er det, ja. Det er jo aldri lett å miste noen. Men hvem er du, spør jeg. Det blir stille før hun sier Eline. Burde jeg visst hvem avdøde var, spør jeg. Jeg prøver å se for meg min egen slekt. Mor med krøller som en gang var rødlige, kinnbeina, den markerte haken og den smale nesa er lettest å mane frem. Men også fars svarte bakoverstrøkne hår med midtskill og smale, mylle øyne er nesten tydelig for meg, selv om han har vært død noen år. Bestemor husker jeg delvis, enda hun døde for over 40 år siden. Bestemor var blek i huden, hadde grønnbrune øyne, var storrøyker av Pall Mall-sigaretter og elsket å legge kabal. Kortene var gula av nikotin. Hun snakket lite, men var en desto bedre lytter, og irettesatte meg aldri. Fars foreldre døde før jeg var født. Søsteren hans flyttet til Australia da jeg var 4. Fars familie kunne jeg knytte til et foto, en historie, et yrke og en adresse. Hele mors slekt, bortsett fra bestemor og den ene søsteren hennes, Ine, som jeg har møtt en gang, var og er usynlig for meg. Jeg har aldri kjent navnet til mors far. Mor har nektet å si det. Så lenge jeg har levd, har mor gitt inntrykk av at hun ikke hadde hatt kontakt med sin mors og fars familie. Når jeg har spurt hvorfor, har hun blitt taus eller sint for at temaet er brakt på bane.
I en tid da mange opptatt av familietreet sitt, har jeg i mitt 60. År avfunnet meg med at jeg ikke har oversikt. Ikke tenk på moren din, fortsetter Eline. Jeg skriver til henne om onkelen hennes. Unnskyld, sier jeg. Det mulig at jeg tungnem. Men hvorfor ringer du til meg? Hvordan har du forresten fått tak i dette nummeret? Det blir stille. Før hun sier, jeg kusinen din. Det kan ikke stemme. Jeg har ingen kusine. Jo, sier hun med behersket stemme. Jeg kusinen din, gjentar hun, og jeg vet hvem du er. Det var ikke vanskelig å finne nummeret ditt. Vent litt. Jeg må fjerne en kjele som står på komfyren, sier jeg, for å områ meg. Det som kommer fram at denne jeg-personen har en onkel. Det han som død. Det vil si at moren har hatt en bror som hun, jeg vet ikke om du synes det for sterkt hvis jeg sier, har fornektet. Det har jeg ikke noe å ta for hardt inn her. Nei. Jeg skjønner man blir urolig for å ta for hardt inn i disse tider, men det får være grenser. Ja, ja. Og det handler, og dette har du også opplevd. Og det som da grunnen til, får vi vite, grunnen til at både denne faren, bestemorens far, har hatt den samme sykdommen som også da denne onkelen, og som du har, og hovedpersonen har. Og det av den grunn at bestefar og onkel, det vil si far og bror, av hovedpersonens mor, fornektet. Ja, og jeg har i likhet med hovedpersonen, jeg kommer nå til å si jeg, for det at jeg kan ha dekning for at jeg sier jeg, så vil jeg si at jeg har alltid tenkt at det forståelig at jeg ikke har fått høre om det, fordi det kan absolutt ha vært slik at når man ikke vil si noe om sin egen historie, så kan man vært utsatt for et forferdelig overgrep. Det ene rett og slett, som det står om i romanen, at mor hadde vært utsatt for et overgrep fra bestefar, eller noe som var veldig vanlig i min familie og i hovedpersonens, det var at man tross alt et krigsbarn, og det at begge foreldrene har vært aktive i krigen. Tenk da om denne bestefaren hadde tilhørt den andre siden og var for eksempel torturist på Victoria Terrasse. Altså helt rasjonelle grunner til at man ikke har fått høre om dette. Og jeg skal innrømme at da denne telefonen kom, så var det slik at jeg og denne personen i romanen skulle ønske at det var en sånn rasjonell forklaring. Fordi det ville vært noe som kapsler vekk fra en selv. Men forklaringen ble jo mer og mer og blir jo altså en detektivhistorie og en thriller i romanen. Det jo at det avdekkes stadig nye forklaringer som viser at det ingen sånn forklaring. Det går rett og slett på forakt som jeg-personen og romanpersonen har opplevd flere ganger, at man har ikke villet snakke om sykdommen som jeg fikk diagnose på, eller som ble utviklet senere når jeg fikk mer og mer vanskeligheter med å gå, at andre folk ser vekk når Thorvald Steen for eksempel tidligere gikk lett, så går han tydeligvis dårligere og dårligere, og nå kommer han i rullestol. Og da det mange som ser vekk. Men det spesielt
Når man forstår at grunnen til ens egnes bortsnuing skyldes denne forakten som har gått gjennom generasjoner. Og det som helt underlig å lese hvordan hovedpersonen da ønsker å få sin mor i tale. Få henne til å si noe. Fortell om bestefar. Fortell om din bror. Gi meg noen hint. Altså, du den som kan fortelle. Og om hvordan det på grensen til en form for surrealisme når denne moren prøver å snakke om alle mulige andre ting. Og det så smertefullt å lese om det. Og det også på et tidspunkt så sier moren sier at det en menneskerett å være taus. Vi snakker om menneskeverd og menneskerettigheter som nevnt her for i dag. Det en menneskerett å være taus. Samtidig som hovedpersonen, som en klok mann og veldig flink med ord, sier at stillhet kan gjøre like vondt som slag eller spark. Så jeg tenkte på om du kunne og dette har jo du også vært åpen om, at du har, hvordan har du opplevd dette med å be innstendig mor om å fortelle, og så snakke om julekuler, og kan du sjekke julekulene om de fungerer, og så videre. Altså en avvisning som kommer på toppen av en avvisning som hovedpersonen har opplevd ved bare å være syk og ikke gå som vanlige folk, ja. Minner moren på det skammeligste som hun opplever da. Saken at selv om jeg nå synes det lett å skrive om det, lett og lett, men altså i mitt virkelige liv og tidligere tider, så skal jeg love dere at det jeg har opplevd jo mye råere enn det som står i romanen. Jeg jobber for å gjøre romanteksten tilgjengelig for flere enn meg. Og det ikke et hatskrift, fordi at, eller et oppgjørsroman, fordi at dette faktisk denne morstemmen i romanen. Det samfunnets blikk, dere. Det ikke noen utspekulert verre versjon av andre kvinner eller menn. Dette blikket til samfunnet. Og jeg sånn sett lettet over at jeg i voksen tilstand, og særlig etter å ha studert idehistorie senere, ser hvor systematisk denne tenkningen i vår sivilisasjon, også etter 1948, som det ble sitert fra. Jeg håper å komme tilbake til det, for tilstanden jo mye råere i virkeligheten enn dette. Saken i hvert fall at, ja, det en menneskerettighet å kunne være taus, men da må man også huske på at hvis man det betyr samtidig at man ikke forteller om naturlige forklaringer på hvorfor man har det som man har, fordi at her blir det jo underslått en naturlig forklaring på hvorfor hovedpersonen syk, da velger man sin egen rett på bekostning av, og da kan man snakke om offer i denne sammenheng, det sønnen i den situasjonen, etter min mening. Og man må også huske at det har en ekstra tung bør når man ikke forteller slike typer sannheter eller virkeligheter, det jo at man ikke har noen mulighet til å gjøre noe med de som skal rammes av det senere. Og derfor det så viktig at man aksepterer annerledeshet. Og hvis man ikke aksepterer annerledeshet, så blir dette en grunnleggende destruktiv prosess. Og dette ledet jo meg fra at jeg overtok da jeg fortalte hjemme som tenåring om diagnosen min, så ble jo jeg møtt med taushet om sykdommen.
ikke si noe mer om det. Fordi at hvis gymlæreren får høre om det, hvis treneren får høre om det, hvis skolen får høre om det, så vil du aldri få jobb. Og da, der og da, så fikk jo jeg gjennomført et siste skihopp. Men poenget var at det gikk bare noen måneder, så begynte jeg å overta det blikket, og vende det blikket mot meg selv, til det ble helt destruktivt. Og derfor er, ja, det er en isolert sett, så er det en rett å ikke svare på spørsmål. Det vil jeg også kunne, hvis intervjueren stiller meg riktig tøffe spørsmål som jeg ikke bør svare på, så gjør jeg ikke det. Mm-hmm. Og det er en rett. Mm. Men i den sammenheng så mener jeg at det er to retter som slåss, og da er det retten til å få vite denne bakgrunnen for å kunne forberede seg på livet. Fordi alternativet er å avbryte det. Mm. Og det er lett å havne i det. Mm. Og det er jo også noe som denne romanen illustrerer veldig godt. Og det er jo i hvor stor makt foreldre har over sine barn, også sine voksne barn. Slik at, at når moren møter sønnen med forakt, så er det nesten umulig ikke å overta den. Mm. Forakten, altså hvis en av dine foreldre forakter deg, så er det så vanskelig å fri seg fra. Og det er også et eksistensielt arbeid som hovedpersonen gjør. Og noe av det som også er så vondt å lese, det er de sitter på kjøkkenet, moren ikke vil svare noe. Og så er det et håp som jeg tror at min hovedperson fra Arv og Miljø kanskje delte når hun var på vei til et revysmøte. Kanskje mor begynner å gråte. Mm. Og det er liksom sånn, kanskje tårene, kanskje det sprekker. Og det skjer ikke. Mm. Ja, altså, flere ganger i denne romanen så sier jo sønnen at hvis moren bare kunne vise en antydning til at dette har vært vanskelig, hadde vært krevende. Altså, jeg kan si at i mitt virkelige liv, jeg har prøvd å dempe språket i romanen, men i mitt virkelige liv ville jeg ha kastet meg rundt henne og vært altså, jeg ville vært helt, det ville vært ekstremt mange års oppdemmet ømhet. Det ville virkelig vært en enorm demning som hadde røket. Men det skjer ikke, tvert imot. Det blir bare skrudd enda, armeringen i demningen blir enda tettere. Og det pipler ingenting igjennom. Det blir avledet med andre ting. Og det er denne stillingskrigen hvor sønnen prøver å få en, om ikke en innrømmelse, men bare et signal om at dette var krevende. For da, jeg tror, Vigdis, at det er et uttrykk for at sønnen i det hvite badehuset vil heller ikke ha noen total tilståelse, fullstendig utlegning om hvordan og hvorfor, men det går på rett og slett, se meg bare det øyeblikket. Bare det øyeblikket hvor jeg har fått denne telefonen som har avslørt at alt har vært en løgn. Nå har jeg et uendrivelig bevis. Du og jeg er ikke sperret inne noe sted, mor. Men bare si at dette må ha vært krevende. Men det skjer ikke. Ja. Og det er jo også noe av det som er interessant og som drøftes indirekte i romanen, og det er jo hvordan løgn, altså, og en form for selvbedrag, da, en fornekting som kanskje er et utslag av en overlevelsesteknikk, men hvordan den også går i arv, en hardhet som kan gå i arv, som det også skal store krefter til for å løse seg fra. Da. Så jeg tenker det er noe vi alle burde ha i mente, fordi vi alle liksom lyver for oss selv og narrer oss selv og sånn, altså i det store og i det små. Og det er jo ikke alle som har den type problematikk, men vi har alle noe. Men vi skal tenke på at det som vi ikke snakker om, det slutter ikke å virke. Nei. Og det vi lyver om, eller på en måte fornekter, så moren svarer jo her
på et tidspunkt så sier hun bare, nei, har ikke alle mennesker en løgn I sitt liv, som en relativisering og en unnasluntring av den muligheten som ligger der også for henne. Ja, og poenget at det så lettvint å komme med talemåter, men I dette tilfellet, så når det gjelder løgner I dette tilfellet, så det jo faktisk på liv og død vi snakker om, bokstavlig talt. Altså dette det har resultert for bestefars del I romanen og I virkeligheten, med at han var ikke noen fyllik. Han var en person som man sikkert den gangen kalte hadde syfilis, men I virkeligheten så hadde han min sykdom, og det var totalforakt, for at det ikke til å komme fra at mange av mine symptomer I ansiktet, hvis du tar medisinsk historie, så ligner syfilis I tredje fase, det en neurologisk lidelse. Og de som har sett meg de siste gangene jeg var gående inn på litteraturhuset, de ville jo tenke på meg som, nei, nå har Thorvald Steen drukket for mye igjen. Han sittet her sammen med Vigdis Hjorten og sånne ting. Nei, Vigdis ikke her, kunne jeg si. Så dette må jeg ta skylda for selv, og så videre. Men saken den at dette for min del, så gikk dette inn I en fase hvor jeg for det første ville komme til å isolere meg mer og mer, til jeg altså ble så destruktiv at jeg ble selvutslettende. Og det som viktig, det at mange I min situasjon, jeg veldig klar over at jeg en svært privilegiert person I enhver betydning av ordet. Og noen som ser på dette programmet i streamet versjon, de har god grunn til å tenke at Thorvald Steen, han tross alt privilegiert. Men jeg ikke ute, jeg hjemme. Jeg drar ikke på litteraturhuset. Jeg drar I hvert fall ikke ut I Oslo by midt på lyse dagen, på lørdagsrush. Jeg går ikke ut, jeg hjemme. For det mange av oss som holder seg hjemme, fordi de frykter samfunnsblikket, som sorteringsblikket. Og jeg må, siden det nevnt, det riktig at vi har en menneskerettighetserklæring som vi skal slåss for. Men saken den at I mellomkrigstida så sorterte vi mennesker etter menneskeraser. Men nå sorterer man, og det statlig politikk I vårt land, og I hele verden, og I de største økonomiene I verden, ledende, totalt ledende politikk. Man tenker akkurat som Nobelprisvinneren I medisin I 1956, da jeg var 2 år. Og det at menneskerasen skal stadig forbedres, og de som har en arvelig sykdom skal ikke føde nye barn. Dere sitter nå og ser på en som nettopp blitt bestefar selv, jeg bare nevner det. Men det litt av et paradoks at etter romanen kom, så jeg blitt bestefar. Men når jeg ser utover mot Nesodden og mot Oslo Indre By, så ser jeg mer og mer bare egentlig livet til min egen bestefar de siste årene av hans liv. Fortell om det som du har funnet, det du har funnet. Ja, fordi det jo slik at hele arbeidet da jeg kom I gang med romanen, etter at jeg hadde fått denne telefonoppringningen I virkelig livet, så tenkte jeg at dette må jeg gå videre på. Og nettopp fordi at jeg ikke har kilder på alt, så må jeg bruke forskjellige metoder for å komme videre. Og etter mye researcharbeid, og etter å ha klart å omsidere å finne identiteten på med den virkelig bestefaren, så måtte jeg jobbe iherdig sammen med byarkivet og statsarkivet og politiet og en rekke andre kilderegistre, fordi jeg måtte finne kretsløpet eller bevegelsene de siste etter at de årene før han dør, altså min virkelige bestefar.
Og under det arbeidet så finner jeg akkurat som i romanen ut at da han bygger opp en virksomhet som fungerer bra, får gifter seg, får en sønn og en datter, og etter at det har skjedd, så han i midten av 30-årene, og får mer og mer problemer med å gå. Til slutt han ikke i stand til å drive virksomheten. Han går konkurs, må flytte, og må flytte til det aller, aller fattigste slummen som finnes i Oslo den gangen, nemlig i, nederst i Akerselva. Og etter det så forlater hans kone og barna mannen. Og de siste årene av hans liv, det man har klart å finne og i virkelig empirisk forskning, det at han dør på en plass i Oslo sentrum, og der blir han funnet alene med et stort hull i kraniet som påført etter fall. Og tre dager etter så finner broren hans ham. Og dette empirien. Og så, jeg merkte at da jeg fant dette selv, så tenkte jeg, hvordan ikke bli rasende. Men det veldig fort gjort å tenke at hvordan situasjonen? Og noe av det jeg synes faktisk var forsonlig i mitt virkelige liv, og som jeg også trekker inn i romanen, det jo dette at hva ville jeg selv gjort hvis jeg gikk på ski på vidda med kone og barn, hvis jeg var i stand til å gå på ski, og brekke beinet? Jo, da ville jeg si at de må klare seg som best de kan. Og det det jeg tenker, eller håper, at denne bestefaren gjorde i det virkelige livet, at det har skjedd noe med meg. Dere må klare dere best mulig i livet. Og sønnen havner på et barnehjem. Og havnet på? Hva? Havnet på, sier du. Havnet på. Altså, mor tok ikke sønnen? Nei. Det tok ikke med seg sønnen. Men han havnet på et barnehjem, uten at man vet hvordan og hvorfor. Og dette vet jo også moren. Ja. At bestemor og fra morens synspunkt, bestemor tok meg, altså mor tok meg med, forlot far og bror. Ja. Det jo en brutalitet. Det er en overlevelsesstrategi som rå. Ja. Mm. Og det som, ikke sant, i den sammenhengen også, så det jo at sønnen konfronterer jo mor med disse tingene. Men også på det punktet blir det stille, mm-hmm. Eller det blir omgått. Og det da heller å spille et sånt rart spill. Altså det helt surrealistisk å høre på, ja, hvordan et menneske med et eksistensielt behov for å snakke, og nå har vi sjansen, og moren syk, har ikke igjen å leve. Bare nå. Det øyeblikket. Mm. Og så skusles det vekk. Det heftig, og samtidig så mener jeg som romanforfatter at det et stort poeng både at leseren ser denne harmen som Vigdis gjør seg til talskvinne for her, men det også veldig viktig poeng. Dess mer jeg jobber med dette, det jo å se at det de gjør, altså denne bestemoren og datteren, det også et uttrykk for noe som tendensen og den hovedtenkningen i det samfunnet de vokser opp i, og som fortsatt der. Det mitt knallharde påstand, at det virker der, fordi at det som var annerledes, det som var mindre bra, det var noe man skulle se vekk fra. Og jeg må fortelle at jeg altså ikke en personlig troende menneske, men de 35 prestene i Østre Aker, altså det største
prostiet i Oslo, de ba meg om å komme og snakke om begrepene synd, skyld og soning. Mm. Altså uansett om man er troende eller ikke, så er dette så, det er så nedfelt. Og i Groruddalen og rundt Østensjøen, Østensjøvannet, så er det altså tre verdensreligioner som fungerer. Islam, kristendom og jødedom. Og det er samme, de samme tingene gjelder. Og, det, og selv om noen av oss her ikke er troende i det hele tatt, vi overtar denne type moralsk kodeks eller måte å tenke på. Og derfor så kan man tenke seg at det er jo både det at kusinen ringer, og det at det, den kusinen ringer til deg som forfatter, eller til bokas hovedperson som er oppsøkende journalist, og som da tar et initiativ og gjør en jobb. Og antageligvis så finnes det i din mors generasjon mange lignende historier. Og som nettopp peker på det du sier, at dette er, et, dette er først og fremst var, og da er, sier du, et samfunnsproblem, og ikke en enkelt mor som er liksom slem. Da ville det vært en enklere fortelling. Jan Guillou har skrevet en roman som heter Ondskan, om en slik mor. Dette er ikke en slik roman i det hele tatt. Jeg må fortelle at grunnen til at jeg synes det er viktig å understreke at dette ikke er sånn skjedde det i gamle dager. Dette eksisterer ikke nå. Det er derfor inni denne romanen også møter mellom i Pediatriforbundet, Verdens Pediatrikongress, der hvor man diskuterer framtidens muligheter i å sortere vekk. Det er jo sånn at nå er det ikke noen hemmelighet lenger at man sorterer vekk i Danmark. Aktivt. Jeg har vært i Danmark og snakket til Downs foreldre om akkurat dette. Og dette er tendensen i vårt land også. Og det standpunktet fra Müller anno 1956 som jeg refererte, det er sterkt til stede blant ledende mennesker som jobber med hvordan et framtidig samfunn skal se ut. Og det er en... Nå gjør teknologien at mennesker med... Man kan se tidligere og tidligere om fosteret har mine egenskaper. Eller om det er blødersykdom, eller om man har Downs, eller det kommer stadig nye kategorier som man kan se tidligere og tidligere på enklere og enklere undersøkelser. En fantastisk kvinne som sto bak menneskeverd før, i Kjersti Skjegstad Thoresen, sto, som dessverre døde i sommer. Hun har selv gjort fantastisk viktige undersøkelser som viste hvordan man stadig blir ledet til å velge vekk når man er hos fastlegen og har... Og det oppstår en usikkerhet. Dere, jeg må gjenta det igjen. Jeg er av den oppfatningen at det er en av de viktigste seirene i kvinnebevegelsen i Norge og ellers. Retten til selvbestemt abort. Det står jeg for. Men det som jeg står for er at det valg, kvinnene skal ha et reelt valg i mitt eget liv. I romanen så har jeg ett barn. I virkeligheten har jeg tre barn. For hvert barn vi har fått, så har påtrykket blitt sterkere og sterkere. For å, er dette lurt? Er dette smart? Er dette lurt at dere kan... Da dere fikk nummer én, da var du sterk nok, Torvald, til å kunne bistå. Men nå, 12 år etter, da nummer tre skulle komme... Nå kan du ikke bidra så mye som du gjorde den gangen. Altså det er den stille, den få, tenk på andre ting, gjør, selekter på ditt eget vis, selekter for oss, kjære, for statens interesser. Og det gjorde, det presset er mer og mer synlig. Mitt poeng er at vi bør ha et valg. Jeg vil ikke rosemale det å ha funksjonshemning, for det er ikke noen spøk i det hele tatt.
Men det jagger meg sånn at vi som litt annerledes, vi som litt sjeldne arter, vi kan gjøre noe nytte for oss vi også av og til. Og jeg tenker... Og jeg tenker på noe som vi ofte har argumentert med sammen. Vi har sittet i styret, Thorvald var formann i Forfatterforeningen i mange år, og jeg var nestformannen de meste av de årene. Og vi har sånn argumentert for hvorfor vi skal ha en offensiv litteraturpolitikk. Da har vi snakket om at i vårt samfunn blir det færre og færre som har litt frie yrker, ikke sant? På universitetene blir de underlagt administrasjon. En forfatter skal ikke velges igjen, har ikke noe mandat, har ikke en arbeidsgiver, har enn så lenge i Norge, ikke engang avhengig av markedet. Kunne man ikke tenke seg at det skulle komme noen originale, litt spennende tanker fra et sånt fritt sted? Og det er jo noe med den sjeldne erfaringer. Det er jo ofte opphav til mye kreativitet og nytenkning, som jo samfunnet er helt avhengig av. Så det er et samfunn som på en måte liksom prøver å kvitte seg med den type ekspertise som ligger i det marginale. Det er et ensrettet samfunn hvor alle tenker, så det er et skremmende perspektiv. Men jeg har lyst til å bare nevne en ting, for du, når du sier med bestefaren din, både i romanen og ditt liv, at hvor ensom tross alt han har vært, selv om han kanskje har overtatt samfunnets perspektiv og tenker, ja, dette er egentlig en heltedåd, nå får de greie seg de andre. Og da tenker jeg på noe av det som også ligger som en oppfordring til oss alle sammen, fordi din hovedperson, og også du har skrevet om dette i flere bøker, får som veldig ung mann en diagnose som er jo ganske, som er veldig alvorlig, og som preger hele perspektivet på livet. Hvordan skal det bli, og en redsel, men som han da er tvunget på en måte til å bære helt alene. Og så er det en scene, hovedpersonen jobber som maler på Gaustad, og går høyt, høyt opp på stigen. Og så er en beskriver, uten at det nevnes, med en sånn form for selvødeleggelsestrang, selvdestruktivitet da. Men så kommer det en pasient forbi. Kan ikke du fortelle hva som skjer? Ja, det er... Neste gang dere drar opp til Gaustad, det er bedre å gå dit frivillig enn å... I Tårnbygget er den høyeste trappeløpet på hele Gaustad, på dette vanvittige, vakre byggverket. Hvis dere går opp den trappa opp til Tårnbygget på Gaustad, så kan dere vite at i mitt virkelige liv så er det jeg som har malt dette, og jeg gjorde det alene. Og det betyr at du lager altså, setter opp en stige på denne måten nederst, og så en stige på samme måte på avsatsen. Og så har du en løper, altså en tre bord som er limt til hverandre, og på den står jeg og maler med en lang stang oppe i taket. Faller du der, så faller du ned på stein, 5,5 meter. Og det er ikke noe sikring av noe slag. Malformannen min ville ikke at vi skulle ta den jobben. Jeg insisterte på å ta den. Og det som skjer i romanen, og som skjedde i mitt virkelige liv, det er at en pasient, kvinnelig pasient, som er på avdeling F, på de langtidspsykotiske. Hun hadde vært pasient her i over 30 år. Hun sier, hun kjenner meg ved navn, og så sier hun, Thorvald, du holder på å ta livet av deg. Og det er ikke sånn at typen, dette er så farlig at dette kan man slå seg her da. Det at hun bare ser tvers igjennom meg, det er poenget. Og det har jeg da prøvd litterært hos formidlet. Ja, så står det, jeg har en jobb å gjøre, sa jeg, uten å se ned. Det var fredag før pinse.
De neste tre dagene lå jeg til sengs og gråt. Den kvinnelige pasientens oppmerksomme blikk fikk meg til å tenke at andre også kunne se det på meg. Mm. Og jeg tenker på dette med å ha et oppmerksomt blikk. Det jo noe som Wittgenstein og Toril Moy for så vidt ber oss om å ha. Altså det der med å ha, se på andre med et åpent og oppmerksomt blikk, og hvor enormt mye det har å si. Altså betydningen av det, fordi selv om dette var vondt, så fikk jo denne hovedpersonen kontakt med seg selv, og det er jo det første åpningen til en bearbeidelse og en innlemmelse av det i kroppen, samtidig som du sier noe, og vi har jo kjent hverandre i mange, mange år, eller det står noe i romanen, det står at du hadde en hovmodighet. Mm. At du, altså, og du greide deg jo så enormt bra. Mm. Reiste jo verden rundt, og jeg hadde aldri trodd at du skulle ende i den rullestolen. Det gikk så, og det sier du der, du skriver det selv, at du hadde en, på en måte en hovmodighet i forhold til før en form for resignasjon. Kan du fortelle om den bevegelsen dit? Ja, nei, fordi, for det første så vil jeg bare si om også dette er dette at det er en psykotisk, en som blir sortert vekk i vårt samfunn, som ser dette åpenbare i denne personen som holder på å måle. Av gode navn så vil jeg nevne Carl Jaspers, som sier det tenkende øynene. Og det er et uttrykk for at denne såkalt syke og bortsorterte og bortstuet og bortgjemte har dette blikket og tør å si det og skjærer igjennom. Så denne utenom ekspertisen trengs. Men saken er at når da denne fasen, når denne jeg-personen og romanpersonen går igjennom, jeg kan si for min egen del at da jeg innså at jeg har kommet meg gjennom denne fasen. Jeg har overlevd. Det kan hende at sykdommen ikke utvikler seg sånn som jeg har fryktet. Det vil, nå har jeg klart meg så lenge, hvorfor skal det ikke kunne gå videre? Og jagge meg virker det som om at hvis jeg går mye, prøver å sykle så lenge jeg overhovedet kan, så vil jeg klare å mestre nesten alt mulig. Og etter hvert så skjønner jeg at jeg må ha en liten stopp, men får jeg den, så klarer jeg å gå videre. Jeg blir helt som håvmodig, ja, og ikke så rent litt Solan Gunnarsen-aktig, men håvmot i den forstand at hybris gjør at, yes, kanskje jeg unnslipper sykdommens sluttfase. Og det er helt klart at det må kunne kalles håmot eller hybris, og det gjør også at jeg tror at jeg skal klare alt og mestre alt. Og så kommer, når man har, det er mange som aldri kommer videre av det også, aldri får med den resignasjonsfasen. Fordi at det er jo også slik at det går jo ikke an å komme unna at når jeg skjønner at det ikke går lenger, så er det også klart en katastrofefølelse. Det er en resignasjon. Og da er det veldig lett å havne i den totale resignasjonen. Og det er jo det som når da jeg-personen i romanen faller, så er det slike tanker som begynner å melde seg mer og mer. Mm. Samtidig så er det en veldig morsom og tankevekkende og spennende scene hvor hovedpersonen har fått en sånn utendørs rullestol. Mm. Går ut, kler på seg, har lykter, fart, ikke sant? Og hvor det er noen av små barn som ser han sånn, mamma, pappa, jeg vil også ha en sånn til jul. Ikke sant? Og hvor du skriver rett og slett, hørte jeg bak meg, mamma, pappa, jeg var sånn, mens jeg økte farten for å markere styrke og hurtighet.
Og det er jo fabelaktig, for jeg har jo selv sett det. Det er helt imponerende hvordan hun våger seg sånn. Og det er jo sånn på en måte en resignasjon, men også en åpenhet for de mulighetene som åpner seg. Så det er jo ikke noe med å... Ja, altså det, jeg skal love dere at det er en utrolig herlig å gi blanke. Å sette seg ned og kjenne en herlig nakkestøtte i dette kjøretøyet. Her sitter jeg uten nakkestøtte med denne lette, dumme her. Men denne el-hesten min, som jeg kaller Sleipner, dere skulle sett når jeg nå sist så de slitne som gikk fra Ullevålseter opp til Skjennungstua. Og jeg kan sitte sånn med beina, sånn, i kors. Eneste jeg mangler en røyk og et munnstykke, og så kjører jeg innover. Ja. Det er stas, det. Å, ja. Herregud. Det er flott, det. Ja. Og så tenker jeg bare at vi har ikke så lenge igjen, men jeg tenkte at jeg ville si noe om det litterære. Fordi... jeg vet ikke om du tenker på det, men om du tenker sånn på det, men jeg leser deg inn i en sånn veldig stolt, først og fremst kvinnelig tradisjon, som tar opp problemer som er litt tabubelagte, og også skriver fra det marginale av og til, det som har vært betegnet som marginalt, men som selvfølgelig ikke er det, men som noen kan betegne. Tradisjonelle patriarkatet, hva det er å være en mann, for eksempel. Mm. Og som du eksplisitt tematiserer her, fordi Virginia Woolf har jo en veldig fin tekst som heter «En mølls død», hvor hun ser og beskriver en mølls død på en sånn måte at vi syns så synd på den møllen. Og jeg tenker... i våre dager, hvor det ikke bare er sorteringssamfunnet, men vi har vårt et forhold til dyr, våre medskapninger, artsmangfold som forsvinner, på en måte en tematikker som henger sammen. Mm. Ikke sant? Og så har Marguerite Ras, hun har skrevet en tekst som heter «En flues død». Mm. Og så skriver du «Mannen som faller på gulvet, og som da observerer en flue som har hektet vingen fast. Beinet. Men hvor dette på enda mer finurlig vis enn de to før nevnte tekster kobles til denne relativt uten mobil og alarmen hjelpeløse menneske som gjør at vi plutselig, det store perspektivet som jo selvfølgelig er ligger i bunnen her, at vi er dødelige, skrøpelige mennesker, og det er ingen som slipper unna. Mm. Så det er bare det å akseptere at kroppen er dødelig, og når som helst kan sykdommen ramme, og sorgen vil komme, og til slutt helt garantert døden. Mm. Og kanskje noen av de vi har nevnt nå, har kanskje en større stoisk møte med det, fordi at de kjenner på den litt etter litt, har en form for erfaring med det, som vi har mye å lære av, som går rundt og er hovmodige sånn det meste av tiden. De fleste er jo hovmodige, og det er de jeg så på vei til Skjennungstua sist søndag. Og derfor jeg vil jeg bare nevne at en veldig viktig ting, Vigdis, er jo at i mange år så ville jo ikke jeg, når da det hvite badehuset kom ut, så har jeg fått mange spørsmål om når jeg begynte å skrive om min egen kropp. Altså jeg har skrevet historiske romaner, jeg har skrevet poesi og så videre og så videre. Men saken er jo den at det har tatt meg lang tid å akseptere kroppen også litterært. Og det å skjønne at kroppen er et barometer på tilstanden til oss mennesker. En ting er at vi skal vite om hvor vi ender, men det at det faktisk, uansett hvordan det er stilt med vårt legeme,
så det noe med en kroppsbeherskelse og bevissthet som igjen nedfeller seg I litteratur. Og I sånn sett jeg godt fornøyd med at særlig de scenene I romanen hvor hvor jeg-personen har falt og prøver å oppsummere de samtalene han har hatt med moren sin, de fem samtalene, at det handler jo om å registrere verden, registrere seg selv gjennom det denne kroppen som jeg-personen tross alt aksepterer. For det faktisk, enten man toppidrettsutøver, jeg har kjent ekstremt mange toppidrettsutøver, jeg har kjent ekstremt mange vakre og velfungerende mennesker I alle aldre, men hva hjelper det når de ikke aksepterer kroppen sin? Og det sånn sett også en egen erfaring og bevissthet som en ressurs. Og det gjør at vi, også vi som noen ønsker å bortsortere, vi har et eller annet å fare med. Og det jo også noe av det som kommer fram I mange av de tidligere bøkene, men særlig denne, og som vi også har snakket om mange ganger, fordi vi har reist, og du har forklarer hvorfor du gjør sånn med, at hvis det noen som har kroppsbeherskelse og kroppsbevissthet, jeg kjenner ingen som har mer av de to tingene enn deg, Thorvald Steen. Avslutningsvis så vil jeg bare si at det står her på side 170, fordi hovedpersonen forsonlig stemt, til tross for hva både bestemor og mor har gjort. Og det står da at bestemor ikke ville introdusere meg for de lidelsene hun hadde hatt, og de vanskelige valgene hun hadde tatt. Kan da også være forståelig at bestemor og mor prøvde å utslette Tors eksistens, altså, ja, kan ha forvoldt dem ubehag og smerte da han levde. Men det kan også ha blitt verre med årene og stadig vanskeligere å forklare for andre. Samtidig har du nok håpet at tiden og glemselen skulle bistå dem. Glemselen skal bistå dem, men det noen som har forfattere I familien. Sånn, takk for det. Takk for nå. Det var lystig. Så langt en stor takk til dere. Jeg har sittet som fengslet, og det jeg sikker på at det mange som har gjort her I salen. Jeg har lyst til å nevne at vi har en prisutdeling som heter Livsvernprisen, en pris I menneskeverd som henger svært høyt. Den gitt blant annet Margaret Olin til Per Fugli, som gikk bort nå rett etter sommeren, og mange andre viktige stemmer. Og den også gitt til Thorvald Steen. Og jeg bare tittet på begrunnelsen før vi skulle hit I dag. Og der står det at forfatteren skriver med tydelig budskap om menneskets likeverd, preget av egen livserfaring. Og når jeg sitter og hører på det nå, så forstår jeg jo svært godt og enda bedre akkurat den begrunnelsen. Vi skal åpne for noen spørsmål fra salen. Og mikrofonen, den vil gå rundt I salen, så du kan rekke opp en hånd, og min gode medarbeider Daniel Joachim Kleiven vil komme bort til det. Tenk igjennom og still et kort spørsmål til Thorvald Steen, og så vil jeg minne om en huskeregel som Karsten Isaksen har tatt fram flere ganger. Det forbered hva du skal si, si det, og slutt å si det når du har sagt det. Så vil Vigdis lede samtalen. Nei, vi ser ikke noe herfra, så jeg tror du må gjøre det. Jeg tror dere må bare peke ut det. Ja. Var dette virkelig så klart, altså? Litt på å fylle på med spørsmål, da, hvis dere hører meg. Ja. Ja. Nei, refleksjon litt på teknologi jo tema her, da. På genteknologi og sortering, men også på
informasjonsteknologi da. Så når du nevner din jakt etter din bestefar, som levde for hvor lenge siden? Hvor lenge siden bestefar? Før krigen. Ja. Når ditt barnbarn skal saumføre deg da, om 60 år, med dagens altså datalagring og informasjonssystem, kontra det du hadde nå, hadde du nesten ikke noe materiale. Så har du en refleksjon rundt en sånn perspektiv. Det blir vel ikke så vanskelig å finne ut ting om Thorvald Steen etterkommere, tror jeg. Det er utrolig mye. Og ja, men du, det som er, jeg må fortelle om det som er tilfellet nå, og hvorfor man må være åpne. Det har skjedd så vidt mye på teknologien, at det som er et enda viktigere argument for å være åpen, det er at man nå faktisk kan studere kromosomparrene, og man kan gå inn i DNA, og man kan gå inn på stamcellenivå, og det er derfor så ekstremt viktig å ha et helt ekte familietre for å kunne gå inn på utforskningen. Sånn at jeg har jo etterlatt alt vevsmateriale til Rikshospitalet i Oslo i den anledningen. Og det er det utrolig at siden jeg fikk diagnosen, så har det skjedd og skjer enormt mye. Og derfor er det sånn sett også viktig å legge en spor etter seg. Og det er derfor det er, rett og slett nå er det, det er derfor jeg vil definere det også som feil å ikke være åpen sånn sett om arveanleggene sine. På fremtiden så skjer det hele tiden nye teknologiske funn som gjør at man kan gå inn i det og undersøke det. Det sitter her noen som... Det bare venter på mikrofonen, ser du sånn. Sist vinter... Ja. Jeg fikk en mikrofon nå. Nå kom mikrofonen. Skal jeg gjenta det når du snakker? Sist vinter så var det en ganske kraftig debatt om en filosofisk retning som kalles transhumanisme, hvor det gikk fram at det ikke bare er, hva skal du si, et taust blikk som vender seg bort, men det er ganske sterke bevegelser innenfor deler av filosofien i retning av en ny eugenisk praksis, og at det er noe som på en måte hele systemet aktivt skal oppfordres til. Har Thorvald Steen noen kommentarer til denne retningen, sånn som den har blitt målbåret i offentligheten, og gitt atskillig mikrofonplass også i NRKs fine program Verdibørsen? Nei, altså Verdibørsen er faktisk et program som burde hatt besøk av meg, men... Men jeg bare må si at det som er ekstremt viktig å få med seg, og det er at den ledende tenkningen støtter det synet som du refererer til. Den er til stede i de aller, aller, aller fleste steder, og i de største økonomiene i verden. Jeg tenker på Kina, USA, Russland. Jeg har studert for eksempel sakspapirene på pediatrikongressene i verden, de siste verdenskongressene. Det er de som altså tar seg av foster og tiden etter. Tenkningen rundt å sortere vekk knyttes veldig tett til det som man oppfatter som fremskritt. Og så vil noen si, ja, men hvilke retninger står for det? Og da må jeg si at det er nesten alle barna av opplysningstiden
Jeg selv har en bakgrunn I marxisme, men jeg har også bakgrunn fra å se hvordan misjonen har jobbet, eller verdensreligionene, eller for ikke å snakke om vitenskap og teknologi. De tenker akkurat som I stor grad blir det ofte til, I min mening da, at de, det synspunktet som klarer å være mest avansert på å finne opp nye ting I teknologien, ser veldig lite det perspektivet som handler om de spede spirer eller de annerledes tingene. Og denne tenkningen sluttet ikke med 2. Verdenskrig. Harald Opstad skrev en bok, et verk som heter «Vår forakt for svakhet». Den kom I 1971. Det han skrev om peanuts I forhold til det som nå skjer innenfor den nyeste delen av somatisk medisin og mulighetene til å velge vekk. Heldigvis så har vi hatt det privilegiet, vil jeg si, I Norge at det nesten alltid har vært krefter I bioteknologien enda som har hatt mottanker I så måte. I Holland så det mer og mer utbredt at man snakker om hvordan man skal avslutte livet. Det blir stadig mindre barrierer for å velge bort, også I den enden av skalaen. Ja. Ja. Jeg skal stille et spørsmål. Du har hele tiden visst og trodd om deg selv at du på bunnen var sterk og god og klok. Nei. Nei. Nei, definitivt ikke. Nei, jeg har virkelig gått opp og ned. Var det jeg lurte på om du også har vært nede? Ja, ja. Jeg har vært suicidal, altså jeg har gått med selvmordstanker I flere år av mitt liv. Jeg vet hva det vil si. Ja. Jeg vil også si at det stor forskjell på meg angående I løpet av et døgn. At jeg pleier ofte å si at jeg pleier etter at jeg har sovet 4 timer, så pleier jeg å være en Solan Gunnarsen. Men når det går liksom, jeg pleier å jobbe mye I starten av, etter at jeg har sovet, og så når, fra ett, hvis jeg ikke har tatt meg en ordentlig lur da, så ligner jeg mer og mer på Ludvig. Da går jeg over I en Ludvig-fase, men hvis jeg da, for en time søvn, så jeg tilbake igjen. Men det nå. Men sånn at nå jeg jo en helt annen, bedre stemning enn det jeg har. Jeg vet godt om hva det vil si å være langt nede. Og det derfor jeg sa til de som ikke kommer til dette møtet I dag, og hjemme og ser på dette, at jeg skal love at jeg vet svært mye om hva det vil si å være I en virkelig ødeleggende, selvødeleggende fase også. Men du har kommet deg opp av det hver gang. Ja, stort sett nå jeg oppe. Ja. Men I løpet av dagen så jeg ikke sånn som jeg sitter nå her på scenen. Du forbildelig på mange måter, vil jeg si. Ja, det synes jeg hyggelig å høre, men det også viktig at ikke et forbilde fungerer ødeleggende. Fordi jeg må få si at for å komme meg hit, for å komme på scenen, for å være her nå, her oppe, så har jeg hvilt I 1,5 time før jeg dro hit. Sånn at du skal ha også det perspektivet. Det er ikke noe vits med sånne forbilder som ikke det på ordentlig. For jeg vil gjerne være et forbilde, men da skal man jagge meg og vite også om at det også mørke stunder. Nå har jeg registrert 2 spørsmål til, og så tar vi de 2 korte, og så setter vi strek. Bra. Hei, Thorvald. Jeg har et spørsmål til deg angående sortering. Og jeg tenker, jeg vet ikke hva du tenker, men kan det også tenkes at mødre som venter barn sorterer av barmhjertighet fordi de ser for seg et barn hvis liv blir bare lidelse? Ja. Og hva tenker du om det? Det
Det skal jeg love deg at jeg har tenkt på mange ganger. Og jeg gjentar at jeg er sterkt, sterkt tilhenger av at man skal gjøre og ha rett til å velge slik. Jeg vil aldri, aldri fordømme noen som velger på det grunnlaget utifra at man har vurdert alle forhold, og så tar en beslutning. Og jeg vil absolutt støtte den kvinnen som føler at hun må gjøre et slikt valg, og det forstår jeg. Men det som mitt poeng, det akkurat som Liv Kjersti, som jeg nevnte i stad, det at så utrolig mange får ikke et reelt valg. De får bare, altså, nå det sånn at mine eldste, to eldste barn, de gutta der, de har kjærester og venner som opplever det samme. At de får høre noe på en ultralyd på et privat hospital i Oslo, og så får de høre om noe de blir kjemperedde for, og så tenker de at jeg må velge det bort. Og så kommer de til Ullevål tre uker etterpå, så får de høre at hva det dere snakker om? Her alt i skjønneste orden. For jeg har også møtt mennesker som har valgt, kvinner som har valgt bort. Og så var det ikke grunnlag for det. Det også en forferdelig situasjon. Men til ditt konkrete spørsmål, jeg skjønner det smertefulle valget, og jeg vil aldri moralisere over et sånt ting, og det bør ingen andre gjøre heller. Da har vi siste spørsmål over der. Det var egentlig litt i samme sammenheng som hun spurte, eller så synes jeg det var veldig mye fint å ha kommet med, men det var bare akkurat dette her med, siden vi snakker om likeverd, og når det gjelder dette med kvinnen som på en måte den sterke i dette valget som vi snakker om her, så jo det litt slags, som et slags bilde på samfunnet som de store vi snakker om, det politiske vedtaken som blir tatt, så det jo også det at hvor likeverd i forhold til barna. De har selv tatt et ansvar, mange i alle fall, i den situasjonen, så jeg bare tenkte om du kunne si litt rundt det. Ja, nei, jeg mener at man skal, vi vet nå at jeg har hørt leger fortelle om at for eksempel et foster ikke kjenner smerte. Det klart at det gjør det. Det ingen tvil. Sånne ting selvfølgelig et stort poeng, og som det dere nettopp hørte meg si, det noe man virkelig må huske på. Men samtidig så det flere ting å ha i mente her. Og det ingen tvil om at i mine øyne at dette et dilemma. Det et smertefullt valg. Hele livet fullt av smertefulle valg. Og i den sammenheng så mener jeg at for meg avgjørende at det kvinnen som skal ha det siste avgjørende valget, og det ikke staten eller en religion eller et politisk system eller noen andre. Kvinnen har denne retten, men skal ha en reell mulighet til å vite om goder og vansker med å få et annerledes barn. Jeg har ingen grunn til å forskjønne situasjonen ved å være handicappet. Samfunnet tar ikke imot, skolen ikke innrettet på det. Samfunnet dessverre ikke innrettet på det. Bare si fort at det står i boka di, det visste jeg ikke, Thorvald, det har jeg ikke tenkt på. Invalid, invalid. Ja. Verdiløs. Ja. Det faktisk det betyr. Yes. Her på forsiden av denne boka som dere kan kjøpe ute, så det ingen hemmelighet at dette bestefaren til Thorvald, som døde på den måten som beskrevet. Og i armene holder han Thorvalds mor. Og her har du gutten som havnet på barnehjem. Mm. Takk for oss, og takk til dere. Vi skal gi en kort
takt slutt. Og du nevnte også min forgjenger Liv Kjersti Skjeggestad Thoresen som døde her bare for noen uker siden. Og jeg tror jeg får lov til å si at du har uttrykt ikke bare en takknemlighet over å bli kjent med henne, men noe sånn som at det hviler noe av hennes ånd over denne boken. Stemmer ikke det? Hun ville så forferdelig gjerne at dette... Jeg fortalte henne om denne romanen, og fortalte henne grunntrekkene i den, og leste til og med opp deler av den. Men hun ville så forferdelig gjerne at dette møtet skulle finne sted med denne intervjueren og meg sittende her. Min medarbeider Elisabeth har noen blomster til dere, så du må komme opp, Elisabeth. En stor og varm takk. Dere må gi dere en applaus til. Og så må jeg også få lov til å takke mine gode medarbeidere i Menneskeverd, forlaget Oktober for godt samarbeid. Ikke minst publikum, både her og de som har fulgt streaming, og Thor, som har hjulpet oss med teknikken, og også lydmannen bak deg. Tusen takk til dere også. Og så, helt til sist før dere går, ta med dere bok. Du vil sitte og signere, ikke sant, Thorvald? Det gjør du. Og en liten reklame for TV2 sin serie Søsken, fordi Mari Storstein, som har lagd den, sitter der. Så det må jeg få lov til å si, Mari, at følg den serien på TV2, fordi den er vi er veldig glad i den serien. Det er en veldig god serie som tar videre en del av de tingene vi har snakket om her i kveld. Ta med dere Vern om livet hjem, og ha en veldig god kveld. Takk for meg.